Ser du at det pen og moderne treroms? Da har vi nå en kjempefin og sentrumsnær mulighet på Kirkelandet. I Øvre Engate 13 selges det nå en flott og moderne oppusset treroms i andre etasje med balkong og sentral beliggenhet. Den ble oppusset i 2011 og 2012 og kan by på gjennomgående skostandard. Alt av interiør kan medfølge handen foruten sofaen. Innendørs finner vi en lys, pen og romslig stue med plass til spisebord. Det lekkere IKEA-kjøkkenet ligger i åpen løsning og ble satt inn i 2013. Det kan by på integrerte hvitevarer og stilfull innredning. Det flotte badet ble renovert i 2012 og har flislagt gulv med varmekabler, dusjkabinett, vegghengt toalett og en relativt ny vaskemaskin med følge i handen. Det er to soverom, og et av dem har en lekker skyvedørsgarderobe, og det andre har utgang til balkong. Det er også en praktisk entré med plass til oppbevaring og en kjekk porttelefon. Det medfølger også to boder i kjeller. Den koselige balkongen er delvis overbygd, så her kan man kose seg uansett vær. Her er det også kort vei til alle byens fasiliteter, samt fine turområder i Vandaman og Kringsjå. Vil du vite mer om leiligheten? Ta kontakt med Erik Hulset på 993 17 111 eller erik@viseiendom.no.